Hei tid, så vi atter her vi en nødgjent parste av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petron som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamal. Og alt det derfor jeg spør Paul, hva ligger her av hjertet det? Jeg var opptidsen i P4 og 17 til Måtsbrev. Det synes jeg tog inn. Og det var det som jeg var onker, altså, i begynnelsen til tjenesten, ja. Og jeg alltid løy meg at jeg begynte i et av versen. Han tåser om evangeliet, om dård, en sæla gods, som lite opp jenter. Og så sier Paulus etter det, takk honom som gav mer kraft, Kristi Jesu, har råkara, at han råkna i medtryckvan og sette med til tjenestene. Med som avhør spottare, ætsøkjare og ivegangskropper. Men jeg fann miskunn av at jeg visste ikke bedre. Da jeg vantrekk gjør det så. Ja, nøye har råkara være, og metallige stør. Vi trygg og kærløyka, og i Kristi Jesu. Til troers år, og til fullna verst av å fakna, Kristus Jesus kom i høymen, frelsa syndarar, og tøymo var i størst. Men tøy fann det miskom, fyrir at Jesus Kristus kunde jeg mer som fyrst og vær vysa, alt lenge med oss ut, tøymon til firedømme, som skulle tryggva han til evet liv. Det underfullt vers. Ja. Og jeg husker etter at hvordan vel han omtaler seg sjálvan og gir sånne underfulle tilgångene som var så rævlige brev i, og som ble så enastandende, da han var en utskapning i Kristus, Paulus. Ja. Det er virkelig underfullt år. Det ligger så og fætelt at han fyr. Det her var ganske ofte at torsfars vi har skiljet det, tog at altså, verleikene som var åren Paulus kom til trygg, og så verleikene at han var, så, det er så store måneder at det er som natt og dør, altså. Så mysker og ljøs. Og det ja. Bare som han begynner her, takkje honom som gammal kraft. Det sier han nu, va? Og han tar helt hans heva krafterna til å hjelpe godt ved at få sannleggen framme. Men vær fullkomlig av vittlende lei. Ja. Det er øyla vedkjent, eller tankevedkjent til at mennesker kunne være så opptidsen av tog religiøse eller andalige, og så være helt fullkomlige borster av deg. Som Eisen sier om landsmennsynner, om jødene. Prøver synner etter holden noen som har ugenskap for gode, men ikke ved kile. Det var her stretches jeg høyt fra byrjan. Jeg har vært til Israel, det som. I Angoland, i Abraham, til Dømesa, og ikke minst ved Moses, da han løte falt ut av Egyptaland, ja. Ja. Så det er en kjølsom forsamling av mennesker, som er så oi at det skal gå ut, men vi har ikke kile. Ja, det er, hvis vi husker om ta i Moses, var ferdig på fjallet, og var borster i fjørde det og falt ikke avtålneist. Hva det var i avvæs som Moses, ja.
Og så skulle det, altså det er helt avskiljende, men så skulle det gjøre seg en god, altså av godle, en godlekolv. Og Aaron, han var vi på det, altså, han gjør det, så han kjipet fyrt det. Altså, det er øyne nekk, imens ting og gjør sånn her, men det er altså ikke nok bare å få det herren. Altså, vi klarer det er, altså, det er ikke lov og bare i kunnskapen, da. Så de hadde kunnskap, de hadde jo seg fjallet som stod i rådgjelse, altså, av tåre og røyke og alt det, og de rattest og flutja i undene, og så lukket han bare helt stått at han, så skulle det gjøre seg en annen god. Og det var nok til at det var ikke hent her inne. Nett. Ikke som til Moses? Nei, ikke som til Moses. Nei. Altså, kattle til Moses er sånt og fullt. Da jeg har en fertilansare her vi tog og sverre man kattler i tannvøkster. Brennande tornaronen. Ja, brennande tornaronen, ja. Og Herren taler jo ut ur tornaron til med oss. Det er nekka. Og møtelig, ja. Vekkort ut i landet, altså, hva er det, ja? Ja. Men han fikk han til at det var løgn. Ja. Ja. Det er Moses kom i alvorlige lære. Ja. Og han har jo tross alt vært i lære her, eisne. Lær seg selv han kjenne hvordan løyt han makta i. Og i seg 40 år, han er gynnt rundt om i øymarsjen her. Og akkurat det her vi, at til den brennende tørnarunden, det er altså eldre, det symboliserer eisne løyv. Det er eldre, han lever alle tøyene. Vi kom køyrande i Gjørskvalde, angstes, jeg minns akkurat hver dag vi er, men så ser løyv et ljøs som mynt akkurat om eld. Så sier jeg at eldre, jeg sier nei, hadde pura stilt. Det er bare liten av eldre. Veldig eldre omgang stidler. Til livet alle tøyene, til nok tøy at det blir symboler på løyva. Så tann erfaringen til Moses, hun gikk ut på løyv, først og fremst, fra gode. Og færre vi sånn jeg går fremme tøyene som vi nå har her om Paulus, så sier han at det er 20 år, og til fullene verste av vi har fakkene, at Kristus Jesus kom i høymen og frelsa syndere, og at tøymon er i størst. Men så sier han også, men tøy fann det miskunn, for at Jesus Kristus kom til ham her, som fyrstor vær, og så alt lengt med oss ut, tøymon til 4 dømme som skulle sikva han til av et løy. Så tenkte jeg på jeg sier sørste versen her og i som kapittel noen. Men kanskje alt annet i noen overforgåndslige, avkjønnelige, øyneste gode, ved i høyre og dårlig og i alt og at det er over ammen. Og så sier han etter bål og ut i tær opp i enter baden mot Timotheus. Etter profetåren og i framman ondan er det til om det. For jeg tog, etter tøymo skal strøye gåva strøy, hevande trygg og gåva samvæsko, som nøkra var kastet fra seg, og lige kipper og tro trønne vi vågjand. Altså, det er en omvettig gåva vits på han gjør Timotheus. Ja. Han kallar han for badensut. Badnes, altså. Ja. Ja. Men til alt det som han så sier er at dette bål ut opp i hendte baden mot Timotheus etter profetaåren. Ja. Vi framman undan er det tale om det. Og profetaår er ikke tilvilderlig år. Nei. Profetaår her og i Bibelen, det er alltid Guds år. Det er Gud som taler i jakten profeten. Det er som er eller kvinna. Men profetaår er Guds år. Ja. Og han sier om nøyen at hun var avmetelig stor,
vidtrykk og kærløyka og i Kristus. Så det er en helt nødgjør Paulus. Så nå lett å skrive nye, da. Ja. Ja. Det han sier her, men tog fann i miskunn. Ja. For at Jesus Kristus kunde av mer som fyster vær. Ja. Vise alt lengt måsutt. Ta imot til fyrdom som skulle tryggva han til av et liv. Og han bare fram undan sagt at han den største syndaren. Større enn et andre i verleggen. Men brøydingen her, hun så fullkomlig, altså. Og han ser så tydelig av munnen. Altså, her ingen ive i hans her sjal, at alt det som han sier i Filippebraun, og som han fyrir råkner i fyra ved det større og eneste sanna, det råkner som skatten jo. Vi måter hesten her. Det løyvene som han nevner her, ja. Det minner meg av en mann som vi vet seg. Og han var blitt gammel, og han skulle tøtja, og han altså, han sier det at han kom til ikke bli frelst, for han var så stor syndare. Og jeg tog seg så vi han og ført til hus, men så ringte og en annen med over og spørte meg om vi ikke kunne fære vidtjen. Og jeg sier, ja, være. Ja, men fære atter, tror jeg. Tror jeg at han sier han kan ikke bli frelst. Jeg sier at jeg sier noe som er med. Og så fære jeg atter av vidtjen, ja. Og da kom han framvis ned atter, at han var så stor sin der, at han kom til ikke. Så sier det så større enn Saul og Tarsos, større syndare. Du vil vel ikke drive mennesker og frøtte ut og i. Det har godt vært takk, det har vi ikke sier. Ja, men hva sier Paulus om seg selv? Lengt arna for demmas. Han sier til at det tøymon av synderen i etan størst. Han lyser, hva sier han i bårs hjert som en vantryggvann. Så du kan ikke si at du er så stor at du ikke kan. Det han kunde. Men så skal det si av vet jeg at hvis tiden ikke kom da, tryggva Jesus. Det det øyneste som kan gjøre til at vi ikke kommer til oss. Det atla til tøynt. Og det var også atla Paulus, at han har så sintet liv som han i livet. Og ta konta fram jorden, sier han, ja, men jeg har troa Jesus, allt jag kan minnas, sier han. Jeg sier, ja. Og så vi tannsinten som så nakat det. Og I sånne kvar, og lagt der. Det livet som du kom til livet, sier han i herren. Ja, sier han. Jeg sier, hva sier du nå? Så åkte han på mig og sier, ja, men, så det frelst, og da har han sagt det. Det ble han som han alltid har vært. Sagt. Ja. Akkurat. Og det var vært grunden jo I sørste løte, tror jeg at jeg ber vi honom, og han gjøtte Jesus, og jeg får, og det var helt stått at så var han ferdig. Så ringte det som kommer med over til Moin og sier at han lankan som kan takka seg av gjerarferien, om vi ikke kunne gjøre det. Han får fra heimen og I kyrkjær. Så det vil jeg gjerne. Jeg minnes at han dagen var en prester her. Han var en vikar og en atoi her av stedet. Og var av et Amerika for at utdanne seg til en hospitalsprest, altså. Og han var fyllt det,
Och det så kom ut och var livet vet jag alltså det var inne och det var hatade ut. Då kom han rennande till mig nu. Och säger han att han är unga till årsatta för. Hos man blev frälst. I stedet till att det var präst och det kjørsta för. Jo, det blev alltid, sier han. Det hadde vi så ikke hørt for. Vi fortalte jo om at det sørste forløpet av tog som disse mæverne har opplevd. At han var at vi frelst som jeg var, og ikke kunne gå til det tog at han mulig har gjort et eller annet som han har helt vildt. Så står sin da. Og det var utroligt han var inne der. Og glede var disse mævren. Det han også finnes fætter ut det. Ja, sørst du. Ja, han er i lusta. Ja. Og han er også finnes fætter ut det, sier jeg. Fantastisk. Så det er lyst til å si at han kom her. Ja. Arne for vi langt fram, va? Ja. Men det altså en staffisk nere åren her som han sier Ja. at men tog fann miskun for at Jesus Kristus kunne mer som første vær vis all lengt med oss ut Ja. taimon til fire dømer Akkurat, ja. som skulle trykva og han til outløp. Ja. Altså, han sier ikke en gang her at han til fire dømer for de som kommet trykv, men de som skulle få trykva. Ja, og det er en vevnare av bådskap. Ja. Taimon som trykva. Ja. Ja. Og det så akkurat det her. Det var et år som kom framfyr med Ja. Johan, men vi sa til her, og jeg skal lykke til at vi er det her. Det i Johannes kapittel 6, som et lenge kapittel, hver Jesus i samtale ved jødene, at han hadde hatt gjort brei undre. Og så sier han her i vers 3 i Johannes 6, at det anden som gjør livande. Holdt ikke til næga gagn. Og i hese sammenheng, det som holdt det, da det faktisk vite, eller det intellektuelle, som ikke til næga gagn hos seg sjølvene. Årene, sier han, og jeg har talt tiltikkere, ande og liv. Ja. Man tar seg øyne her i kapitlet om livet. Ja. Han kom ned, han brei som kom ned av himmelen til at jeg var heim noen liv. Og han tog seg eisen om at eta holdt hans og drekka blå hans som kan gjøre sinter og hun alt i seg selv, men det en antallig tøytning som blir til siktning av. Ja, og eisen jeg har rett og vel inn i det som jeg tenkte om i 17 brevlen, så Timotheus sa i første kapitlet. Det er Timotheus, altså, som inne i venten, ja. Og vi alltid er til så verkost, altså. Da han skriver til Timotheus, og i første kapitlet i 17 brevlen. Han sier til at han kunnkjer lyfte om løyve i Kristi Jesu første vers. Til Timotheus elsker jeg bad mot nøye, miskunn frier fra gode feir og Kristi Jesu herre okkara. Og så sier han, det er ikke gode, som er en så forfedre møyner tjene i gavere samvæsko. At det er ordentlig, her alt vekk. Gavere samvæsko. Ja. Ja, det kan stå lese sin drev og sånn. Og jeg leser fra vers 3 at jeg tar ikke gode som en så forfedrer møyner tjene og i gavere samvæsko til utan uihal minnes det til og i bønemøyner nått og det fotler av troen etter å sutja til ta jeg minnes tartøyne for at jeg kan være fyllt og vi glede. Tøy mynter om trunna som uttar og som først bo i Lois omtøyne og i unike movertøyne, trygg som ikke best eite. Jeg viser i at hun bor i tervi. Det han viser i, ja. Ja. Og så sier han her at tøy minne til å
at du kveitjer atter til nøye gav gods som utar vi handa avlegging handamunna. Tøy god gav okken ikkje anda motløses, men anda kraftar, kærleika og siprojus. Så ja, det gangen som jeg atter at det han sier det første kapitlet og i fyrre brevn at det vi trygg, og kærleika. ja, akkurat. Og i Kristi Jesus. Det ganger atlan veien. Alla synes, Ja. til evangeliet vi trygg og i kærleika. Det så omhettig hovalet, tog at det hevet å trønna, så du har just en kærleika. Og det er jo det som livande gjør evangeliet. Det er anten som gjør livande. Ja, som du leser her i Johannes 6. Og I har talat til det i ante, og lov. Ja, og halt er ikke nekka gang. Ja. Nei. Så vi skal ikke blanda oss på i det. Vi vet det jo i andan og nu. Vi vet det gods andalige folk. Hva gjør vi det? Og tog det her som så glad for at skammast og ikke vi vittnesborden om herråkar, eller vi med fenka hansara, men lojalt vi evangelien og i kraftgods, som frelste okkon og kallar okkon, vi har jo en kall. Ikke etter verskon okkara, men etter tog som han sjálvor i sett seg fire, og etter nøyene som okkon var given, og i Kristi Jesu, fra evig tøyen. Altså, det er så pakka vi tøy som livande gjør, altså, alla tøyene. Og hvis du leser tøyene verset, og så at han var sintra. Ja, jeg kan lese kanskje vers 9, ja. Ja. Men lojalt vi evangelien kraftgods som frelst I okkon og kattla I okkon vi heilun kattla, ikkje etter verskon okkara, men etter tog som han sjálfur har sett seg fire, og etter nøyene som okkon var givne Kristi Jesu fra evig tøyen, men nu våren åpenber, vi åpenbering frelsare okkara Jesu Krist, hansara som gjør det deian til åndsjes, og vi evangelienon, altså gledebåskapen, førte fram og I ljøse loiv og avforgangsleika til at boa evangeliet I setter, prætikare, apostel og lærare hedningane. Ja. Tøy loiv eisen I hetta, men det skammes ikke vitta, tøy veit hvan trygg vi av, og viser I at han ment varveit at det som mer lite opp I henter til hintea. Her til 4 mynd hine heilname år, og til hørst av mer, og trygg og kærleika, og I Kristi Jesus, varveit vi heilige andanon som ui okkom bor, hin fagra skatt og tær given, og henter. Det var signa. Vi skulle vervøyta, vi heilige andan, hin fagra skatt, som litt nokken opp igjen. Ja. Det altså, hvis man ikke hoksar med man leser, så romtar det bare jøkken og last. Det fer bare. Ja. Og ikke sitter etter, men som Jakob sier, han som skår inn I fullkomne og lov frelsesins. Ja. Det en fullkomne lov, altså, som vi skår nå. Vi skår ikke inn I en lov som I bråten, altså. Nei, han I andan nå. Ja. Enda loven. Akkara lov. Ja. Og I Kristus. Det er så størst at vi får give bøyene vujere, men hele anden må til for å samføre mennesker. Ja, det altså, det var det som Jesus sier I Arne for å ta lov. Ja. At det ferie ikke, altså, til himmel, altså, skjønner du? Så kommer hele anden ikke ny til det. Men da jeg ferien, så skal jeg sende det til han. Skjønner du? Altså, det så vakkert. Det som han tar seg om Arne fra Loja. Og han vel
kraft till att göra det åren för att loja. Akkurat så det som nu sa Paulus har kraft till att göra det. Att han har livet så originellt liv som det gamla satt. Ja. Ja. Men det är kraften och i bådskapen, och det är hela anden, alltså. Ja, det är. Utan hela anden och i ödlens ner, så var detta tomor. Och det är ungen heje, alltså, det är heje, ånga tydning haft för näkran. Men jag tror att hela anden ger det livande. Og en tar kjølt verset og vær fullgjørst av krossen. Ja. Og Jesus er ferdig til himmels. Men hei anden ikke kom til okkar atter, så hadde ånga mulighet haft for at finne fæter i sin liven som Jesus har givet oss. Det är på inte att han har sagt att vi varit i hela antan som jag kom på i den fackla skatt. Det är inte in i händer. Så säger han till vårt detta. Att allt är i Asia och vänsar fram här. Mittlen tar Fygelos och Hermogenes. Herren vårs i husionen sig föresvar miskom. Så kommer det till. Ty han hever styrst med og hever ikke skammas vid lunch og møynar. Og da han var i Rom, gjør han seg avmerk, jeg løyta etter mer, og fann med. Og så sier han, Herren gjev i hånden å finne miskom, tja Herren og din det, og hvordan jeg var tjenest, og han gjør det jo Jesus først og brest. Altså det er utrolig hva det han er omhoksen, og i sin og lunchen, 4 timer som ikke skammas. Ja. Vi har en Jesus, ja. Og så også jeg også når jeg fer inn i dette som han sier, så ver til andre kapittel, så ver til baden mot sterskor og i nøyene i Kristi Jesus. Altså at det var runka firmer og i søstene tog jeg. Man fer det han rimesker, og det som man fer i kjøkken det rimest, og allåpne rimesk, jeg leier det ut nå i morgen som han Brynelt skriver fra Victor, Victor var videre i møter han. Ja. Og etter 12 og Brynelt var der. Hun har ikke en tale i seg talene at det ikke skulle tid halta at det er frøstest av at drekka med fotland, brukar bara sorg åra. Det fröstar inte med. Men så får han in och det som fröstar han. Och någon nämner han har bäge prätkare och bibeltogare och allt möjligt. Som han inte vill sagt, men som han säger. Allt detta var han. Ja. Och hur Herren kunde leipa, hur Satan kunde leipa på han. Det var öjligt alltså. Han säger ångan till den för det var. Det kan möta fra sig. Det var öjligt. Ja. Är så det? Det är bara att det kan möta fra öjligt. Hur det har viskat in i sötlöjt. Han har ju arbetat så vill jag nekv. Och han var kallad till det. Og måtte standa fast og i trunde, og i kærløyka, og i trygg, altså. Og så er det her, Herren bjerga han og bort til rød. Han fikk året i hjertet. Ja. Det skriver han om et møte jeg ved deg. Ja. Da hun var ung, altså. Men Timotheus, han är säkert mest näka av som samma. Ja. Och för långer i motlösningen. Ja. Och motlösningen. Där Paulus skriver det till han. Ja. Och minns han att kvaja så uppåt till såna utgåvna som ju nere. Akkurat samma. Ja. Det ett sånt ångat det kan släppa undan till på en mat, på min mat och andra kan skapa så en mat. Att det är bara en världsligt och i tjänast. Ja. Tror jag vi kunde ångat lyta korrekta hållt alltså. Nej. Den gamla personen alltså alltid
ju gamla människor var crossfest för Kristus för jag synta lika man skulle vara ett lunch. Så vi inte skulle långt tjäna synten. Men så allika var det så. Det är mest och pjatar. Ja. Jag husker här om han nämner så här ett döme om att här måttlöst tjassa självorna. Men han säger här att han säger här i Øren första kapitlet att vi vill inte pröva att trångten vi kom och i Asia ska vara till en okunnig. Hon var överhandstung. Mer än vid vår mentra bära. Så att vi ända inte hade mått om liv. Ja, vi hade gjort upp för oss själva att vi måtte dodja. Ja. För vi skulle inte lyda av oss själva. Men av Gud som reiser upp henne och deg. Att det är som han utdjupar i öronkappet. Ja. Och han frälste oss. Og han frelser oss. Ur det som stora deg av anda. Til hansare har vi sett vån okkara at han eisne heretter skal frelse oss. Og så nevner han teg eisne vi til at tid vi kom og kunne hjelpe vi forbundtikkere. Så da skal han mange munnen ljøa rydelig takk for oss, for nøyene og i okkene vist. Altså at han sier han om alt det i Asia. Ja. Og jeg som fører noen her. Ja. Men selv om det er øvrøysene brøtt seg. Tja ta imona. At han har. Men han sier ikke hva det er. Altså. Nei. Men han øyler vant og øyler trånger omstøver. Ja. Men så sier han her nere i Øren kapitlet, sin du må i et eller åren. Og det er han sier hvordan jeg til arbeid for fram. Jeg kan skal lese bare herfra. Han ber han 3 verser, lojalt vi med som går her med og Kristi Jesus. Ånden som i hertjenest. Lett seg fenge av omvoksen for Jesu livet. Så han vil taknes til honom som tok han i tjenest. Han ser med at de anker vi i kappløy. Han fær ikke kransen, løyker han avlovlige. Og han bønte som arbeider og øyre første få av avvokst. Skilt det som jeg sier. Herren skal gjøre til her å skilje alt. Og minst Jesus Kristus som i sin oppfring mot deg og av at Davids etter evangeliet møgnen som lå helt for lykket lett av bonten som vil gjøre med år. Men årgods ikke bont. Og så sier han, tål det alt for henne utvalgt og skuld for at vi skulle vinne fredsene og i Kristi Jesus vi avgjør dårlig og til troverst år tog vi deg vi honom skulle vi døsne livet av i hånd. At det nekka underfullt å gjøre sånn. Ja. Hvordan livet vinner av deg og hvordan rattvisen vinner av syndene. Rattviskjeringen. Akkurat, ja. Rattviskjørda trygg. Det her, han sier minst Jesus Kristus som risen opp fra hinnom deg av at Davids etter evangelium innan. Ja. Og nu har vi det fram vi imskon högtöjon och medlanda postura. Men minst Jesus Kristus som risen uppfrunde av att Davids. Og verleisen jo han at ta og menneska var oloja. Så kom det inn. Og til å si her kom en avmarsking inn som gjør det til at mennesker hever ikke til avgjøre liv i user. Altså naturlige. Og tog måtte Jesus komme, og tog blir han minnast han. Tog at vi Jesus, så kommer jo verleggen en nødt slekt inn i bylad. Altså fra en dødjande art, tog David var jo eisende menneske. Han var eisende dødjande. Men fra en dødjande art kommer det her, som eisende vi kallar for rådskott, ja. Så Isaias, ja. Altså, man ser kanskje en gamla dejan träbol fyrir seg, men ur hesten träbol en spyre som växer upp, ett rådskott. Og her til det nødja løyva som kommer fram vid Jesus.
Og som vi, årene, og vi heila i andan, og vi mottøkene av oss ned, kommer inn i menneska, og gjør alt nytt. Og hesten bådskapen så, altså han så, en helt annan standard til at, ja, men Jan, man har ikke år fire uttrykja til som henter for mennesker som takker motor gledebådskapen. Ja, det en underfull ombrøyting, altså. Ja, ja. Og til å gjøre mye om man en debatt, der man kommer til å gjøre. Ja, ja. Dette blir veldig løy, ja. Det akkurat, ja. Altså, altså, man sier om meg selv, altså, fullkomlig brøttest, altså. Ja. Det ja, det Til at det her som vi leser om her, altså. Ja. Og han sier også nere at han sier i hver første minne og vittna for Johansson Herrens at de må ikke strøyast om år til han kan beta med tøymot til øyen som høyre. Så kommer det i verset her, gjør det avmerk. Jeg viser det selv fram, som øyn og rønter det for godt, som arbeidsmann. Vi ankjøver skammas vi, som lærer sannløysåret rett. Og så kommer han alltid til, alltid bort fra en vannhøylige taumatose. De får alltid langkor og i godløys. Alla tøyne da, det er som med sattamenter, og så åren, hvordan det skal være, vidt her. Som han skriver til Timotheus. Akkurat, ja. Han gjør så tydelig av mån da. Akkurat som Jesus gjør det her. Han sier, hold det ikke lenge gagna. Ja. Ja, det mest av visen at som Anton gjør. Altså, det kommer også på samme, det er også det samme som han. Sier det samme som han. Og hvor tror vi det sender på i stedet Kristus her. Som det har gått i amen til åkene. Ja. Vi satt en grint bra, kapitel 5. Ja. Her faktisk rettelig avhåverst, særlig inn tøyene, som vi lever i det. Ja. Han sier, jeg mener det ja, jeg kommer akkurat frem av det her, vi fyrer Korint, tøtja. Han sier, men i amen til kun brøver vi navn i Herre okkar Jesus Kristus, at de må ødel tala hitt sama. Og flokkadrotter må ikke være tikkere middelen. Men at de må være fullt sameind i sama sinne og som i avskåen. Og hatt det her ikke et år som høver altså heimen under det. Nei. At de skal ødel tala det sama. Men så spørningen, hva det så som skal talas da? Det heller ikke tilfeldet. Det ikke til vi skal finne sammen om en semje, om et eller annet, så halder vi fast ved det her, og nå må ikke vujja fra tog. Det en politisk dagskrå. Det og her går ytla få ytla at danse samme stev, ja. Men det som han sier til, det evangeliet. Ja. Og det ikke flere meninger i Paulus server om hva evangeliet Og tog sier han og anvender deg om at her må du standa sammen og tala til sammen og ikke lade flokkadrott komme opp i middelen. Selv om vi vet at søvann har visst at det akkurat det som hendt. Men vi har år her, da. Ja. Og her får han så vujer i eisen her, og han sier her at de må være fullt sammen og samme sinne og som i avskåen. Tøy sier han mer sagt om tikkun brøver munne at han ikke kloe at strui tikkar middelen. Jeg mener vi at en og hver tikkar sier Paulsamauer, Apollosamauer, Kefasamauer, Kristussamauer. Og så spyr han, Kristus bytte sjunder, var Paulus krossfeste for tikkun, etla var til døpt til navn Paulusar. Og så takkar han gode for at ångan av tikkun har døpt utan Krispus og Gaius, så ångan kan si at de var døpt til navnmort, ta døpt i eisen til Stefanas. Annars vet jeg med ångan annan har døpt. Ja. Tøy sier han, Kristus sendte meg jo ikke at døypa, men jeg kunnskjer evangeliet, ikke ved vysen åren,
för att krossar Kristus skulle inte missa kraftsynne. Och det näka som hever just flockadrott, så det akkurat doperen. Ja. Hvis det för att man talar evangeliet. Han säger oss när som vi släppte i öron kapitlet att han säger att allt är bortstränna vanhöjliga Timoteus vers 16, kapitel 2. Tog dig för alltid långkor i godlös. Och årtorra kommer att äta om sig som kräft. Mittlen tar Hymeneus och Filetos, som vilster från sannlökanon och säger att upprörsningen är väl långt och värre och bröta nio trunnar sig som. Så kom jag till att säga att det är 19 verset som önsnir hotigt mig i samband med det som vi tar som nu. Och det är att ta faste grundvattnet Guds stentor över detta insiktle. Herren känner syne. Och så blev jag sina klackor där jag så läs vågare. Herren känner syne. Och så säger han om åkon. Kvart han som nämner navn Herrens, allt sig fra orättvis. Ibland klackar jag oss när. Så tror jag att jag är fyrställt med inte att det var så säkert för mig att gängen och utan tanken att jag är helt med fra orättvis. Alltså personliga. Och jag kunde inte minnas näka bönlöjes. Men det kan vara att man orättvisor och på en sorgens snedtiga mata. Att det kommer en underorättvis. Hvis man över tankar om ånder, men tankarna är, jag lär inte, men så att det tankarna för att det är att säga näka. Som ser människor orättvis, ja. Och så mer och mer också om att det är så stillna jag. Då jag läs långkor. Men i stauren hus är det oilöt. Inte bara av godle och silvere, men också av trä och löjre. Och så säger han att som är till läro och som till vannar. Helt till ankus i röjnan från Jesus. Skall han vara oilat läro. Halka husbandan till nytto. Det röjar till allt gott verk. Och så minns jag att det är från ungdomen som man nämnde jag började vid. Jag flyttade från ungdomslistan. Stävna till rattvise, trygg, kärlöjka, frie. Samma vi tar med kattla herran av röjn och hjärsta. Alltså, det är akkurat som att det är lattna i ordentligt. Alltså, för att det är tog en trådan. Ja, tog också är ganska orättvist för kvart. Men jag ser så stora oilödna som är till läro. Inte bara godle, men silvere, men öjsne av trä och löjre. Och så ser han som är till läro som till vannar. Alltså, jag sa firman där tankarkonsten. Och jag snävrar att vi sa i mig att kunna avvärskast. Och inte avvärskast. Tog jag att vi där och gott och jag och gods. Akkurat, ja. Ja. Tog jag hävda öjla stor tydning för oss att vi har och eier fest av Jesus, upphavsman och folk kommer att tro den där. Akkurat. Tog jag att det kan bli så öjla lätt att vi fokuserar borster av Jesus. Nu nämnde jag dåpen i Johanna. Alltså, man kan ha fullkomliga rätt och tys man hellre på vid dåpen. Men man kan ägna vi tog fokusera borster från Kristus, ja. Och titt ha och ta ända gärna till och själv. Jag personligen, jag har sagt det som en gång,
jeg kan bare ansette en person, og det man selv. Ja. Og her har vi nok sommerrønter som du snakker om her, man kan også overrettvist. Ja. Og det er aldri godt. Det er aldri godt. Og henger så fast og i tog. Ikke komme bort ur tog, og søtja bort ur tog enn ta eisen, ja. Så det spørninger om vi kunne være til å uilade som Herren kan, eller husbøndet som man sier her, kan nøyta. Ja. Og det jeg må bare også om meg selv her, for jeg ikke pyntet det på noe annet. Nei, det er visst det. Det er visst det? Nei. Det tar kjem så etter her, det har vi sagt til 16-ånden inne i bortslige kilo det så træt. Det var jo at det loja är så här ofri, alltså träta. Och så känner han in att tjänar i Herren så är det inte strujast. Alltså minnes ta i tog in och se att det fyllde mig vid glädje. Men vi har meldt vi att förefel är honor. Tålen tar han lyrilt. Han ska vi späk för det var ett av dem som sätter sig emot. Ganska god til å øyne for undertøy med omvending, så at de kommer å kjenne sannløyken. Så kommer jeg til, og kunne vakna etter snarere djevelsens, til av hånden de fengt, at gjøre vilje ansere. Så alvorlig er det. Ikke bare at de toer fengt over, etter første år, men andre som til skal hjelpe. Da er det sikna å være lykker i sin her, tjenere herrens, som ikke strøyes, men det meldte vi at tålen tar en løyre ilt, førefjell der ånder, og så framvis. At den frigjør Jesus gav. Ja. Kvila som avkjent vær. Jeg ser løyen våre nå tog, møyre tryggvet her. At det her heftig med øyne vi tar i hver onker. Møyre tryggvet her. Hvor skal det tryggve møyre? Jo, møyre ivergiven hånden. Møyre om Jesus sier meg fra. Møyre av hans nøye let meg sjå. Møyre om hans fytling, lov og kraft. Møyre om det strøy han ever haft. Møyre om Jesus. Altså, han har sångvis veldig ofte. Alt dette her gjør det løyvelatt. Altså, møyre om han. Og minne om det selv, og ikke om andre, tror han ikke vi at gjøre det selv, Nei, det er akkurat det her. Ja. Han øyla beinreitjen her, altså, sikst undan hinnom bytteslig og kila leis og træton, du varst jo at her leie er så ofri. Og da han så sier at det er at du varst jo, så er det tog at han aller helst har rønt det selv reisende, ja. Og det er en sannrønt. At man kan godt fære og være øyelig heftigere på det som man ser er rett. Og som jeg nevnte, Jan, det kan godt være det rett. Men min holdninger, min hukkbord er skeiver. Og tog blir det ofrie bortsord i stedet for frier. Ja. Han sier her i Efesosbrevet, og en olykkelig tale kommer av mundekkere, men slik som hva skal jeg sier? Gå til oppbygging. Ja, gå til oppbygging. Yeah. Så at de som høyre får nøye vi henne. Det er... Og vi om vi vet at det er litt, og vi prøver helst for å vite at det er for å være det endelig, men bedre om vi vet at det er Jesus er nøye uttrykk her å gjøre det. Vær det ikke fire samkomne, eller kyrkjene kan man kalla det, alt de som trykker av Jesus, så vær ikke nøye uttrykk av gjør det. Det er bare vi som er det her, som kunne uttrykke seg nøyene, og ber henne vågjere vi åkene. Og i 3 kapittel 17 til Målsbraven, så kommer det her som det er. Men dette skal du vite at det sørste døven skulle komme torsfører tøyer. Da skal menneskene være gøy i seg selv. Beninger, kjær, gøyparer, hukkmøy, spottere, foreldre og nøvløyen, avtak som var nøyl.
kärleksleis, oavlutande, bergtalande, ofrahaltande, omild, utan kärleka till ett gåva. Svika fått loksnarleis, opplåst, slog som helst listerskynar, mer enn det jeg skal gå. De skulle øytas og rett og skot, men evnagt nok da kraft godsøttans, fra sløyken skal ta vente der bort. Altså, det ikke noe hyggelig lesende år, etter stender her, hvordan det skal være av sørst og tøyom. Og jeg har en hjelp i oss, vi som kommer til det sørste tøyer. Jeg husker om i årene i morgen. Og det var ikke uten grunn. Jeg kom at ta seg vi en mann. Ja. Det var helt ikke hver som helst som så løsne. Men en maver som berykt av som en av de mest kriminelle nærgrant i det danske Ryssland. Og han nevner dette her. Ja. Det som han nevner gjør det til at jeg får hukse om det her. Han kom bare leier, han gjør det ikke akkurat beinleis som tryggvande, men han sier selv at jeg kulturkristen, sier han ved meg. Ja. Og jeg fikk ikke sett ved han om det, alt som løp nå. Det og det ikke kærleika for han vil det selv. Ja. Akkurat, ja. Men så nevner han tøyene i det. Ja. Hvordan du først ikke samband med folk. Og han sier så løsende at verden blivet øndere. Han var blivet spurter om han helst av verden var blivet øndere. Han sier ja. Og han sier så løsende at han helst at det komst av tog at folk har ikke samband og ikke samfunnet med noen annen. Og så minnes ikke akkurat hvordan han året seg, men det som han sier, følte mine tanker til akkurat dette som Paulus sier, at ta skal menneskene være gå i seg selv, peningakær, geibarar, hukmavi, spottarar for eldre åløye, åtak som vannheiløv, kærleksleis, oavlydande, bergtalande, ofrahaltande, omild, utan kærleksleis, det er så lenger her, nå nevnt ikke alt en gang her, men det er samtidig ført som mine tanker til akkurat dette her. Så det ligger en tilvidan eisene og i ødle menneskene og i det, i verlegene. Det er kjølsomt som du forteller. Det var øyelig kjølsomt oppleving i morgen, vil jeg si. Han sier at de lærer alt og kunne aldri komme å kjenne sannlag. Så smæveren vakna år. Ja, det var helt tydelig. Det er mest helt tydelig, ja. Ja. Man sier også at Jannes og Jambres stod Moses imot. Så løs han også i Jesus handlagende imot. Mennesker som spilt i sinnen hon, og vreka trunne vi vågjande, men de skulle anka framkomst for mer, til vittløse torre skal være ødlån åpenbært, og så øysene vittløse innavel. Så sier han vi Timotheus, men to fyllt meg rett. Det verkst å lese. Og han sier, vær to i to som du har lært vers 14, og som to har vært sannført om, du varst jo hva du har lært det til. Og du kjenner fra badne i av, altså at det uttrykk her, innan høylovsskrifter, som kommer å gjøre at det vissant til frels, vi trunner av Kristus Jesus. Alt skriften innblåst av gode, og nyttelig til lærdom, til sannføring, til rattløying, til oppfostran og i rattvise. Så kommer det her verkra så Guds menneske. Det vi der om Guds menneske. Kan være fullkomme, først for jeg gjør alt godt verk. Ja. Det akkurat det. Det som vi der så atle i tilleisen. Det så veldig personlig på veier, altså, enten eller. Det ikke. Og altså, vi har en prekvata.
som du tar så. Ja, alltså överläggan. Ja. Och det alltså Guds nåd så omätligt stor. Och jag tycker Herren ger så ett verk vi är ut i personen. Ja, det också. Det är också helt säkert vi, ja. Jag faktiskt helt att det var helt tillvilt att vi möttes till morgon. Det kan virka så läst, ja. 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 Så han kan alltså se till kännare i för det här. Han spurte hva det gjorde, ja. Ja. Og så fortalte jeg om jeg ser forskjellige virkesøkene vi tjej og bibelfellene og så da. Og så er det lykkes med han åpnet seg eisen i her. Og ja, det var en avhåver samtale, det vil jeg virkelig si. Ja. Ja, skal du leie noe bønn, Paul? Ja. Jeg har vidt takket her og prysat her. For jeg har løtt sammen. Og dette lov som vi tar og lyser om. Ser meg sjokk. Dette alltid fattast. Så lov åttans. Det det som du, Herre Jesus, levde her og gjør. Og alt lette mest til det. Det er lov som vi lever gjør. Og jeg tror jeg sier at alt lette mest til det. Da er vi ikke skammast ved Jesus. Og det er for så lengt, Herre. Ja, hvis vi får den over til veien, så får vi det høyre for det. Fra tøymon, som lønnes etter at øye etter ljøs. Og tog har hjertet så nøyet, at livet er med Kristus, og degen er vinninger. Men om det er livet, kommer avvokst av verskemøynen, sier Paulus, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Jeg vil hova færre igjen og være verande til Kristus. Det er mange bedre. Men å være her nøyere for tykkere skuld. Og tog vet jeg at jeg skal være her tykkentlig frem og glede i trønne. Og for vøkeres i årene gjøre. Og gjør at dette skal se meg sjokk. Som sitter her. Lykke til den der, og jeg tog tekrokken. Har jeg med orden å være kjent her. Og herre, tog vårt. Om det verer, ta i alt det deg rys opp, som tror jeg var til, og vi alt sammen vi tar i munn, være rikt bostor, jeg møter herren i luftene, og så skulle vi alltid være sammen vi herren, og trøste ta hver annan i Jesu åren. Da ber vi til om, og signe alt det som loger av, og i Jesu navn. Amen. Amen. Så var hesenparten av hjertemål kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer. Og så er Ronny Petersson som teker seg så godt av Ljøvnen. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for i hesenfer. Pastor av hjertemål som her har vært, her kan du finne av YouTube, om du leter av Iktus Sjønvarsp. Hesum pastoren, han kommer eisen av lagt her, og han kommer eisen av senter av Tjej Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for i hesfer.